En kvinne går med hundevalp I ryggsekken. Denne kvinnen her, hun har en hundevalp I ryggsekken. Ryggsekken, den blå, den har to stropper som kvinnen har over skuldrene. Og så har den to lommer, en stor lomme og en liten lomme. Og begge lommene, de har glidelås. Her ser vi taggene til den gule glidelåsen. Den store lommen, den åpen. Glidelåsen åpen, og I den store lommen så sitter det en hundevalp. Han valpen, han gul. Lysebrun kanskje. Og man ser tunga som henger ut av munnen. Og så har sekken en liten lomme, og den stengt. Her ser vi at glidelåsen, den gule glidelåsen, den stengt. Og så foran på sekken så ser vi en eller annen logo av noe slag. Kvinnen, hun har lyst hår. Hun blond og har blå øyne, og hun ser bakover, ser på denne hunden. Og hun har på seg en oransje boblejakke, en varm vinterjakke. Og den også, den har glidelås. Her ser vi taggene til glidelåsen, så den åpen. Vi har denne kvinnen, hun går med ryggsekk, og I ryggsekken så det en liten hundevalp.